Simon Larsen, når han ser deg gå omkring i Øragatene, i parkas og joggesko med kone og to barn, så skulle du tro at du var en helt vanlig, gjennomsnittlig hverdaling. Men ja. Det er det jo egentlig ikke. Nei, det som man ser. Ja. Det er godt, veldig godt å være hjemme på hverdagen. Vi flyttet hjem for 3-4 år siden, etter 9-10 år i Oslo. På hverdagen så kommer man jo, da føler vi at vi kommer hjem. Og der slapper vi av, og der er vi oss selv, skulle jeg si. Når jeg ikke er hjemme på hverdagen, så er jeg ute og reiser mye, spiller og turnerer. I tillegg så sitter jeg hjemme og arbeider og lager mye musikk. Det er der jeg komponerer musikken min. Og ut og bearbeider og skriver noter. Så, men det er godt. Det er godt at jeg blir oppfattet som en helt vanlig fyr, ja. Det er godt å høre. Jeg får tenke på, altså, du vinner masse spellemannspriser og andre type folkemusikkpriser. Du spiller med store ensembler rundt om i hele Europa. Ja. Og ja, står på masse forskjellige scener, da. Hva er høydepunktet så langt i karrieren din? Ja. Det er vanskelig å plukke ut et høydepunkt, men det som er veldig artig, og som har skjedd de siste årene, det er at jeg har en trio der jeg lager all musikk selv. Vi har akkurat fått et plattselskap i Tyskland, som lisensierer platene våre i Tyskland, Østerrike og Schweiz. Og vi har hatt våre første turnéer nå i år og i fjor, da. Akkurat det synes jeg er en ny milepæl, da, det at vi trioen kommer seg ut i Europa. Vi får så ikke videre ut. Jeg har rest litt med den musikken tidligere, men nå er det litt mer planlagt, og det tenkes langsiktig. Jeg skal bygge opp et publikum i det området der. Og vi spilte også på liksom den største musikkmessa for folk og worldmusikk i Europa, da, i Spania, nå i høst, der vi da profilerte oss overfor alle slags arrangører i hele verden, egentlig. Så det er ganske artig og stort at vi helt på tar musikken ut fra Norge, ut fra hverdagen og videre ut i Europa. Så spennende tida fremover, i hvert fall i forhold til det, se hvordan det går. Kan du gi seerne en liten oversikt over alt det forskjellige du har gjort de siste årene? Ja, hvor lang tid har vi? Nei, altså jeg vokste opp med folkemusikk, tradisjonsmusikken. Så det er det jeg brukte tiden min på, mest til tiden min før. De siste årene nå, så jeg begynte å komponere mer og mer. Laget musikk selv, bearbeidet folkemusikken. Og i prosjekter der det er en ny folkemusikk som skapes. Og det ene prosjektet da, som sa i sted, er trioen min, Gjermund Larsen Trio. Vi har jobbet nå siden 2006 med det. Så har jeg spilt i et ensemble som heter Christian Wallumrød Ensemble. Der er musikk som er grense mot samtidsmusikk, kan jeg si. Det er musikk i seg fra både jazz, klassisk, barokk, folk, etnisk. Så en veldig sånn sjangerfri musikk, da. Som jeg også har spilt siden 2005, tror jeg startet der. Vi har reist veldig mye i Europa. Et ensemble som blir utgitt på et plassselskap som heter ECM, et stort tysk plassselskap. Så vi har reist mest ut i Europa i årene. Sluttet der nå i vår. Det var på nå på en måte en milepæl det også, da. Og har gitt meg enda mer mulighet til å satse på mine egne ting. Thank you.
Det er så vanlig å spørre
kvinnelige artister, hvordan de greier å kombinere familieliv og jobb. Mm. Men jeg må jo spørre deg, som mann, ja, som har mange reisedøgn i året, og snart kommer det to tvillinger. Ja, det er det. Hvordan greier du å kombinere de rollene? Ja, først må du ha en veldig snill kone. Og så har vi busatt oss på Verdalen, og der har vi jo to sett med besteforeldre. Så vi har veldig mye god hjelp, da. Men jeg har jo prioritert ganske annerledes nå da, siden vi fikk først gutten for 4 år siden. Enn jeg sikkert ville gjort hvis jeg ikke hadde hatt noen, da. Så jeg jo... Da tror jeg egentlig virket det beste for karrieren, da. Så jeg prioriterte å være hjem, og da har han tid til å skrive musikk. For tenkt seg litt om, for lagt planer for fortsettelse, og... En sier jo selvsagt ja, når det kommer noe som er veldig attraktivt og veldig fint. Men han tar rett og slett å prioritere hardt, da. Jeg sier nei til ganske mye, som jeg ikke føler at det er noe viktig for utviklingen til karrieren min, rett og slett. Så det vil hjelpe meg på å hjelpe meg, tror jeg. Tenk litt annerledes, så tror jeg det er med å... Det er en fordel for en, når jeg skal tenke en musikerkarriere, da, at du ikke trenger ikke gjøre... Ja, inspirasjon, det er det jo veldig, men en trenger ikke å si ja til alt og være ut og reise over hele verden hele tiden. Det er viktig å finne roa hjemme. Ja. Jeg er sikker på at jeg vet at Nord-Trøndelag og Verdalen er veldig glad for å ha deg og dere her. Hva føler du omkring musikklivet i Nord-Trøndelag, hvis du skal beskrive det? Jeg vokste opp på Verdalen med sånn enormt... Vi var veldig heldige, synes jeg, som fikk vokse opp i Verdalen med... Vi har spillemannslag, juniorspillemannslag. Det var et rikt spillemannsmiljø når jeg vokste opp. Jeg har liksom vokst opp i en sånn folkemusikkfamilie. Jeg har fått veldig mye musikk inn med morsmelka. Og det... Jeg tror det er et miljø som fortsatt står sterkt, akkurat det der, og det er veldig lyst til å være med og bidra i det selv også, etterkort, når det blir enda mer hjem. Ellers er det jo utrolig artig med Verdalen og Nord-Trøndelag, at det er mange musikere som bor ute i distriktene oppe her, som driver litt sånn som meg, som heller tar noen reisedøgn ekstra, men som kan komme tilbake til hjemplassen sin. Så er det også det samarbeidet med ulike kunstarter, sånn som til Folkehelten, at vi var involvert i det. Nå driver jeg også å starte et prosjekt som skal forhåpentligvis framføres om et år. Et stor danseforestilling. Et samarbeidsprosjekt med dans i Nord-Trøndelag. Og ja, samarbeid med Hilmarfestivalen, da, der jeg skal lage musikk. Så det er veldig mye som begynner å bli lagt til rette for at du kan være musiker, kunstner i Verdalen og i Nord-Trøndelag. Det er mange institusjoner som begynner å befeste seg, sånn som Hilmarfestivalen, som vi laget Hilmar AS, som prøver å bygge opp et miljø. Og som å danse i Nord-Trøndelag, så har du enormt mye teater, da, spesielt i Verdalen. Så det er mange sånne muligheter som musiker, at du kan arbeide på tvers av kunstuttrykkene. Så det er jo også litt derfor vi kunne flytte hjem, at det går an å jobbe i hjemme også. At man ikke bare må ut og reise. Er det noen småtasser hjemme hos dere som allerede går med fela på skuldra? Ja. Vi har litt av feller som blir brukt av og til. Men vi spilte på litt i røgn, så ble jeg kastet gulvet. Gleder meg til å høre mer fra deg. Ønsker deg lykke til videre. Tusen takk.